Takk, president. Først vil jeg gratulere statsråden med ny jobb. Da Bent Høie ble helse- og omsorgsminister, så sa en tidligere rusavhengig: «Husk at du er min helseminister også.» Tidligere i år la vi fram et forslag til rusreform. Målet var å gi folk hjelp for avhengigheten deres fremfor straff. Da Arbeiderpartiet vedtok at de var mot rusreformen Høyre la fram, så sa lederen av redaksjonskomiteen at vi kunne unnta tunge rusavhengige fra straff. Ja, det fantes allerede slike unntak i dag. For barn under 15 år og for mennesker som var strafferettslig utilregnelige. President, jeg er egentlig mer opptatt av politikken som skal føres fremover enn hva som har blitt sagt før. Men mitt spørsmål til statsråden er: når man setter voksne mennesker i samme bås som barn og utilregnelige, fordi de har en avhengighet, er det dette statsråden også baserer sitt syn på rusomsorg på? Og er statsråden enig at denne måten å omtale mennesker på bidrar til mer, ikke mindre, stigmatisering? President, Hurdalsregjeringen slår veldig klart fast at vi vil ha en forebyggings- og behandlingsreform for rusavhengige. Det har vært etterspurt lenge. Vi ønsker å bedre helsetilbudet først og fremst, og så ønsker vi også å utrede hvordan straffefritak for rusavhengige kan gjennomføres gjennom lov. Til representanten Bruflots eksempel på andre som er fritatt for straff, så vil jeg si det at Arbeiderpartiet har tidligere gått i front for å gi disse menneskene pasientrettigheter. Og det er også sånn at denne regjeringen understreker at dette er pasienter som skal få et helsetilbud basert på kunnskap og beste praksis i helsetjenesten. At det skal være veldig stigmatiserende å bli sammenlignet med barn og andre syke mennesker, det legger ikke vi til grunn for våre holdninger. Dette er pasienter, de skal få bedre hjelp. Bruflot, vær så god. President, blant brukerorganisasjonene på rusfeltet så var det flere som sa at disse uttalelsene fra Arbeiderpartiet var det groveste overtrampet de hadde fått mot seg under hele rusreformdebatten. Og den har, som Kjerkol selv var inne på, vart en stund. Så jeg er ikke enig at vi skal bagatellisere hvordan det føles for rusavhengige og for pårørende å bli satt i bås sammen med barn og utilregnelige. For det er de ikke, selv om de har en avhengighet. Men jeg kan jo stille statsråden et annet spørsmål da. Hvordan mener statsråden at politiet skal skille på hvem som er rusavhengig nok og hvem som er verdig nok den hjelpen Arbeiderpartiet vil tilby i stedet for å få straff? Kjerkol, vær så god. President, denne regjeringen har tenkt å følge opp de vedtakene som Stortinget gjorde i vår. Det knytter seg til både det å forebygge rusavhengighet bedre, men det er også en klar marsjordre på å gi et bedre helsetilbud, og det er også vedtak som ble gjort som ga politiet flere verktøy i verktøykassa i møte med førstegangsbrukere og i møte med rusavhengige. Det vil vi følge opp, og så vil det kreve et lovarbeid og gi straffefritak til dem som har en tung rusavhengighet, og det vil selvfølgelig Stortinget bli engasjert i etter hvert som det arbeidet kommer i gang.